Åja, er du der? Så du Rosengren nå? Nå fikk han fart på seg, hva? Ja, det er ikke så lett, ser du, å være spellekant i denne skomakergata vår, når fru Fransen stopper trappa og lytter. Tåler ikke kattemusikk, sier han. Kattemusikk? Vi som spiller så pent. Nå er det ikke mer enn 2 dager igjen til julegata skal åpne her. I morgen er det siste øvinga vår. Borte hos Rosengren. Ja. Nå skal vi møtes der, da. Alle 4, hele kvartetten. Politimester Klinke. Bakermester Snipp. Blomsterhandler Rosengren. Og skomaker Andersen. Ja. Så spiller vi, da. Koser oss. Og så, i overmorgen, så er det... Da er det julegateåpningen. Og da skal det bli fest. Festkonsert. Av Skomakergatens disharmoniske blæsekvartett. Og da tenker jeg hufru Fransen kommer til å stritte med øra, jeg. Tenker hun kommer til å smile som en sol, da? Tror ikke du også det? Jo. Ja, ja, jeg får gå inn og øve litt. Ja, fremad marsj, Jens Petrus Andersen. Tubaen venter. Ja, begynner å tynnes ut i disse hyllene mine nå. Skulle helst vært tomt alt sammen da, innen julekvelden. For å håpe de kommer og henter alle sammen. Der står jo... Nå står det der. Disse småtassene står her ennå, dere. Jøss. Jeg har visst ingen bråhast med å hente dere. Ja, for jeg inderlig håper at det ikke er noen som rent har glemt dere bort, da. Det ville være synd det også. Så nuselige og søte som dere er. Ja. Kommer nok noen og henter dere også, skal vi se. Ja, ta det med ro. Ja, ta det med ro. Ja. Nei, nå kan vi ikke ta det med ro lenger. Nå må vi øve, ja. Ja. Så, nå skal vi se om vi kan få på oss denne tubaen. Oi. Hoppla. Ja, det er ikke så helt enkelt, det ser du. Å sæle på seg en tuba. Nei. Sånn. Nå skal vi se. Nå kan vi spille. Ja, skal vi ta da. Jul med din glede, ja. Nei, men... Kommer ikke diger pakkeanstigenes herre da, midt i jul med din glede? Hvem er dette da? Det er bare meg, Andersen. Jeg er lastebileier jul. Herre jul. Jeg synes jeg hører gjøken, ja. Nei, ja, du skjønner ikke. Gjøken passer ikke sammen med jul. Ja, du er med en fin gjøk, du jul. Nei, da, du skjønner. Ja, jeg har en julepresang inne i pakka. Er det det? Ja. Åja, hvem har du fått den da? Den har du fått av søstra di, tenker jeg. Nei. Jo, frøken Anti-Jul. Ja, ja. Tilla, kaller du ikke for Tilla? Jo, du var her i går, hentet skoene dine. Ja, hun sa hun hadde hatt det så koselig. Ja, ja det hadde da, ja. Det så koselig. Ja, men du skjønner... Det er sikkert fra henne, er det ikke det? Nei, det er ikke til meg. Det er fra meg. Åh, er det det? Hva er det? Jeg har en gøk inne i pakka. Du har jo ikke en levende gjøk inni den pakka. Nei, da, det er en gjøkur, forstår du. Gjøkur i gjøk! Er det derfor du sier koko? Ja, ja. Det skal være en overraskelse til kona mi, Fridoline. Skal det det? Ja, da. Nei, men så hyggelig. Ja. Da skal du se hvor Fridoline blir glad. Ja, jeg tror det, gitt. Jeg tror det. Ja, ja.
Ja, du skal ha Fridoline på den. Ja. Men jeg hadde jo tenkt at jeg skulle... Hva sa du? Hadde du... Ja, du skjønner at du er den eneste sjansen jeg har. Du er mitt eneste håp. Jeg har ikke noe sted å ha denne pakka, jeg. Har du ikke det? Neida. Først, måtte jeg stille meg litt da, mens jeg snakker. Nei, du skjønner at jeg hadde tenkt å gjemme den inn på soveværelset, innerst inn i kleskottet. Åja, men jeg vet at det går ikke. Det kan ikke gjemme den digre pakka der i kleskottet, hun Fridoline ser den da. Ja, da første kvelden, det kan du skjønne. Ja, visst. Nei, så... Og så tenkte du da, sånn så, at nå, borte hos han Jens Pederhus Andersen, i skomakerverste hans, der er jo... Det spiller ingen rolle. Det var det du tenkte? Nei, du, det var ikke sånn min. Nei, ærlig talt, det var ikke det, Jens Peters. Ta det rolig. Ta det kul, jul. Ja. Det er bare spøker, vet du. Ja, det var godt det. Kom her med gjøkuret ditt, og jeg skal ta vare på dette, ser du. Jaha. Jeg har et fint hjemmested til denne gøy. Ja? Ja. Jeg bare smetter opp på loftet mitt. Ja, vel, ja. Der er det like sikkert som i banken. Ja, er det sikkert i banken, da? Nei, det er vist ikke det lenger. Men på loftet mitt, der er det sikkert. Ja, der er det sikkert, jeg er sikker på. Ja, det er sikkert. Ja. Ta bare stol på Jens Peterhus, du. Ja, det er det jeg gjør. Han har holdt på hemmeligheter før, han ser du. Ja, ja. Koko! Hva er dette for noe, da? Hva for noe, da? Har du flere gjøker her i huset? Utenom deg? Ja. Nei. Ja, men... Og det der du hørte der borte? Ja. Det var... Det der, nei, det var ingenting, det. Det var ingenting enn det, ser du. Var ikke det? Nei. Slå, det kommer postmann. Det er postmann. Nei, men du, tenk om det er Fridoline som har følt etter meg. Nei, ja, nå må vi gjemme det. Ja, skal vi gjemme det, da? Ja, vet du, det er meg. Ja, nei, det er ikke det. Ja, ta den bak disken. Ja, det kan vi. Butt den ned her. Ja, ja, ja. Hysj da. Du. Ja, ja. Ikke mat, da. Ja, så. Gjem deg. Hallo? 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 Koko! Hva er det som foregår her, da? Koko! Hva foregår det nå her, da? Ja, skulle du foregå noe her, da? Nei, foregår det noe her? Det er jo det vi nå. Nei. Hmm? Dere har gjemt noe under disken. Har vi gjemt noe under disken? Skulle det være for noe, da? Ha hva? Hva da? Har du gjemt noe? Har jeg? Har jeg? Nei. Koko. Nei, hør nå her, da. Koko Andersen. Nei, jeg heter ikke Koko. Jeg heter J.P. Jens Peterhus. Ja, nå skal du høre seg. Julegatekomiteen i Skomakergata har den store glede å ønske små og store hjertelig velkommen til julegateåpningen på Lilletorget i overmorgen klokken 11. Det blir tale av politimester Klinke og underholdning av Skomakergatens disharmoniske blesekvartett. Ja! Det er riktig det. Ja, jeg må øve, ja. Takk for at dere går. Nei, takk for at dere kom. Ja, bare gå. Nei, bare gå. Du, vil du gjøre meg en tjeneste? Adjø, postmann. Ja, jeg har så litt at... Se her, du skjønner at stasjonsmester Flagge, han ringte til meg og spurte om jeg kunne levere disse. Men kan ikke du ta dem med deg bort? Jo. Han må ha dem på seg når toget kommer klokka 10, vet du. Jeg skjønner. Tusen takk for hjelpen. Ja, ingen årsak. Du, jeg skal gjemme denne gjøkuret ditt, jeg, så du kan ta det trygt med Fridoline. Koko! Skal vi se. Koko! Det var ikke gjøkule det, nei. Det var deg, det tøffelus. Jeg hørte deg nok. Er det deg, tøffelus? Ja. Er du der? Ja, hva vil du nå? Nei, jeg bare lurte på... Hva lurte du på? Nei, jeg bare lurte på om vi... Neida, det var ikke noe, altså. Da må du ikke være så beskjedden, da. Det var sikkert noe, ser du. Ja. Vet du nok hva det var? Det er vel kinosjefen som er ute og går nå, er det ikke det? Ja, akkurat. Har du lyst på å kjøre en liten film, da? Ja. Ja. Skal vi kikke litt på Jon Blund, da? Å, ja. Ja, vi gjør det. Stol på Tøffe Tøffelus. Snill film. Ja.
alle barn har rett til å være blant de første som får hjelp ved ulykker eller naturkatastrofer. Petrus, Espen, kan du hjelpe meg litt med kinosnora? Ja. Sånn. Kan du komme frem nå, da? Ja, jeg skal prøve. Snike meg frem. Det var fin film, vet du. Jaha. Sånn. Det er vanskelig å være kinosjef. Sett deg sånn der. Ja. Du, Espen, det er jammen fint at alle barn har rett til å være blant de første som får hjelp. Ja. Ja, hvis det skulle skje noe, altså. Kan skjønne det. Ja. Skulle det bare mangle også, det treffes. Ja. At ikke barn skulle hjelpes aller, aller først. Ja. Okay. Redd barna. Det er det viktigste. Ja. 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 Jeg sitter og koser meg med deilig kake fra bakermester Snipp, ja. Sitter du og koser deg, du? Ja. Ja. Ja, du hadde kanskje lyst på litt kruspersille, du, da? Åja. Kruspersille? Ja, synd det at jeg har jo ikke noe kruspersille nå, jeg skjønner du. Men har du ikke? Å jo, der ser jeg den, jeg. Ser du? Ja. Det skulle bare nære deg litt, ser du. Ja. Har du lyst på den, da? Ja, tusen takk. Få få den, da. Ta den, vel. Klarer du ikke å ta den, da? Jeg skal prøve. Du kan da, vel klar. Ja, så. Lukk opp, da. Du må ikke sluke den, da. Mm, nei, jeg skal tygge den mange ganger. Flink ut, det. Sånn, ja. Jeg har ikke tid til dette her, skjønner du. Jeg kan ikke sitte her og sludre med deg hele dagen, jeg. Hvorfor ikke det, ja? Nei, jeg må øve, så må jeg arbeide litt. Jeg må jo lappe noen sko innimellom også, innimellom øvinga og kaffeslurkene. Ja. Og nå er det nok ingen vei utenom snart, men skal vi se først på mange... Dager det er igjen til jul. Mange tror det er noe, ja? Nå, jeg vet ikke. Det er mange. Det er mange, ja. Og det er godt det, for vi har mye å gjøre enda, vet du. Skal vi se. Nå tar jeg ut denne der. Spikeren der. Og da er det igjen 18. 18 dager igjen til jul. Heldigvis. Mm? Ja, ja. Ser jeg siden. Ha det til i morgen.